Da står vi her med Ida Alstad etter kampen. Det har vært 23-28-etapp. Hvordan oppsummerer du kampen? Nei, vi egentlig litt bakpå helt fra starten. Men jeg føler at vi virkelig prøver å kjempe. Og det står egentlig bare på det at vi ikke skarpe nok I skuddene våre. At vi bommer litt for mye. For at vi kommer til veldig mange gode sjanser. Så jeg synes det egentlig... Bra kredit til laget for innsatsen I dag, men det holder ikke helt inn. De hakket bedre I dag. Dere startet jo veldig godt å lede faktisk bare 1-0 og 2-1, så vidt jeg husker, men det var det. Ja, det var ikke mye med ledelse enn det, tror jeg, nei, som jeg fikk med meg. Vi henger litt bakpå hele tiden, men jeg synes egentlig at vi klorer oss godt fast. Og Vi gir alt vi har, og jeg synes egentlig at det en god kamp også, bare at vi bommer rett og slett for mye. Det går ikke på spill og ferdigheter, det går på den siste finishen som handler om å sette barn I mål, og det jo egentlig ganske viktig. Så vi får terpe litt på det. Dere ligger under I 4 mål til pause, 12-16. Hva blir det sagt I garderoben I pausa? Nei, vi prøver jo egentlig å snakke om det, om å få den barn I mål, for vi... Og så 16 mål bakover på en gang I år litt mye, så vi bestemte oss for å bytte litt plasser der, og få litt mer høyde og blokk rundt Emilie, og at jeg skulle litt mer frem og takle. Og vi slipper I hvert fall en mindre mål andre gangen enn første, og samtidig synes jeg Tonje står bak godt der. Så, men det er irriterende, for jeg føler at vi henger med, men det blir ikke mål ut av det. Dere slapper inn mindre mål I andre, men dere skårer også mindre mål I andre. Ja, vi må jo på en måte prøve å ta igjen ledelsen, så siste 10 så det jo på en måte en periode hvor vi prøver å gamble litt. Vi har jo ingenting å tape, om vi taper med 1 mål eller 10 mål, eller det jo det samme. Vi prøver å gå for poeng I kampen her, men det klarer ikke, så da blir det en del passningsfeil I tillegg, samtidig som at de Et lag vi visste på forhånd som god til å snappe barn I våres kontra. Så der var de god. Men det var ikke bare på kontoen jeg skorta, for det var et par straffeskudd I andre som var bom. Ja, det som sagt, det mange gode sjanser som 7-meter og kontringer og det vi kaller 100% sjanser. Det skal vi sette I sånne kamper, men det ikke alltid lar seg gjøre, så det får vi trene mer på. Hjemme mot Tyskland, det var vanskelig, men det ble vel kanskje enda vanskeligere neste helg når vi borte mot gruppelederne. Ja, altså alle kampene beintøff, men vi får gå ned dit og prøve å bare kjempe for en seier. Jeg vet ikke om det så mye å spille for I den kampen, men vi har slått Rostov en gang, og det har slått dem på deres hjemmebane, det vel enda vanskeligere, men alt mulig. Vi har visst at vi kan gjøre det før. Et sånt tapp, hvor lenge sitter I kroppen før dere har lagt det bak dere? Nei, altså... Det sitter jo som regel en dag eller to. Det handler om å legge det kjappest mulig bak seg, fordi at allerede på mandag så en ny taktisk trening hvor vi skal forberede oss til Vipers på onsdag. Så da det kjedelig å ta med seg det som har vært litt kjedelig I helga her. Så vi må prøve å ta med oss det som har vært bra fra kampen, og så være taktisk klar fra mandag av til en ny kamp. Og da skal dere klare å snu det her til en seier mot Vipers? Ja, altså, så langt har de slått oss 2 ganger, så de vært favoritter, men jeg føler vi ganske jevn med dem, så kanskje herre veien så bekker våre sving. Tusen takk og lykke til. Takk for det.